blir bare noen få timer, så jeg snart tilbake. Vi sitter på sensitiv informasjon som tyskerne absolutt ikke må få tak i. Det ikke sånn at du driver det kontoret. Du en sekretær. Brennes. Asbjørn? Ja? Finansministerens kontor. Det finansministeren selv. Er oppdraget oppfattet? Vi må skaffe til veie kjøretøy. Ja. Hei! Nei, jeg ikke en bil til rød. Jeg kommer fra Norges Bank. Vi trenger transport. Hva er lasta for noe? Det er hele Norges gruppa. Hvis tyskerne får vite at du leder denne transporten, så kommer du til å bli en av Norges mest ettertrykte menn. Kom igjen! Kjempe! Det er litt av et oppdrag du har gitt deg. Jeg føler ikke at jeg har noe. Licht. Fredrik Hasslund. Major Bjørn Sunde. Leder for militæreskorten. Alt som kan frakte kul skal brukes. Hva det for noe? Jeg skal bare sitte der og glo, eller har du tenkt å komme og hjelpe meg? Og verdier til alles. Alles! Kjente dere deg! Vet du hva de sier? Krig er en altfor alvorlig sak til å legge hendene på de militære.